mange kulturelle arenaer jeg møtes på, og det er klart Aspmyra en sånn kulturell arena, og foreløpig så det for lite folk på Aspmyra. Nå har Bodø Glimt vunnet. De har vunnet fem kamper på rad. Rosenborg her, Vålerenga der. Altså, det så bra! Glimt skal skrive historie. Heia Glimt!